Når jeg sitter og tolker, så jeg ser på meg som en slags transportør som frakter budskap fra en verden til en annen. Jeg har nettopp redegjort for Stortinget. Som tolk så tar du 100 valg i minuttet. Og du må leve med konsekvensene av de i situasjoner som har avgjørende betydning for folks liv og helse. Virkeligheten i dag er at det er en jungel der ute, og det er veldig mange ukvalifiserte tolker som brukes. Det å ha et tolkebevis og være knyttet til et nasjonalt tolkeregister, det gjør at man får en helt annen tyngde. De som er på det rommet kan bare det ene språket, så de har ikke noen forutsetninger for å vurdere den jobben du gjør. Det viktigste ved å ha et synlig tolkebevis, det er at den fungerer som en bekreftelse på at du er den du er, og at du har de kvalifikasjonene. Som tolk så er man i mange saker hvor det er mye sensitivt innhold. Skole, barnehage, domstolene, politiet. Legekontoret, advokatkontorer, prestetjenester, psykolog. Det er kun når folk har tillit til tolken at de kan snakke fritt i en gitt situasjon. Hvis man ikke føler seg trygg på at tolken vil ivareta de tolkeetiske retningslinjene, så kan det hindre informasjonsflyten, som igjen kan få veldig store konsekvenser. Den eneste objektive formen for kvalitetssikring er gjennom profesjonalisering.